Utfordringen er vel å komme seg gjennom pensumet. Det er, ja, så er det på engelsk da, det aller meste. Så det er jo litt vanskelig av og til, for det er et veldig vitenskapelig språk, spesielt når det kommer til metode og skjønne alt. Så du må gjerne sitte og bla i en psykologiordbok som er ganske dyr å kjøpe, eller google litt grann etter enkelte ord. Så det er litt tungt akkurat det med engelsken. Men det går fint hvis du har litt tålmodighet og vilje, da.